Jeg frivillig fordi at jeg ønsker å gjøre en forskjell der jeg bor. Og spesielt for de ensomme eldre I kommunen. Nå gleder jeg meg til å se alle sammen som på kurs til oss, som skal ut I rollene som en-til-en besøksvenn. Kjempeengasjement rundt folket, og det artig å se.